folkens. Da er jeg fatt på folkens Røros, ass. Skal bare glomme til Elverum. Ser jo det at jeg har alt på stor pakning, ja. Det er jo fette dumt. Det er fucking kjølig på Røros, ja. Det er jo nesten minusgrader om natta. Så det er jo om å gjøre å komme seg helvete vekk herfra før natta, egentlig. Ønsker jeg egentlig å komme seg til Tynset før kvelden, men jeg tviler på at jeg klarer å komme dit. Men, hva faen må se da? Kan jeg meddele at jeg har faen ikke sovet en dritt i natt. Jeg var jævlig spent på turen her. Og så gikk toget på meg 9:04, eller 10:04, fra Skien. Var jo oppå Røros 12:11:30. Klokken er nå 13:22. Jeg har brukt nesten 2 timer for å komme meg på Glomma. Ja, faen meg. Det er bullshit, ass. Møtte for så vidt på en jævlig hyggelig kar på toget. Han het noe sånn... hva faen het han da? Øystein Wold, tror jeg han het. Han drev og syklet masse turer. Skrevet han at han hadde skrevet sykkelbok og sånt. Eller sykkelguidebok. Så han er faen meg forfatter, da. Og... skrevet artikler og sånt. Så han skulle få meg på 4 dagers tur rundt i Rendalen. Så han håpet på at jeg ikke skulle drukne i Glomma. Men jeg drukner jo aldri, så det går jo bra. Ser som jeg kommer inn i det første stryket. Og hvis du lurer på hvorfor jeg filmer så jævlig mye til høyre side, fordi jeg har faen meg kamera på. Kamera på høyre side. Løste. Faen, jævla vind. Da er det faen meg stryk 2. Se på det fjellet der borte der. Er ikke det sexy? Nå er det å komme seg opp av båten da. Nå ser du det. Det er fullt av vann her nede. Alt er vanntett bakka, så skal gå fint. Greit. Jeg har wastet bort jævlig mye tid på å prøve et seil. Og så har jeg justert sekken nå, så nå... nå blir jeg ikke oversvømt her jeg sitter. Det er jo jævlig deilig. Det samler seg fortsatt mye vann der. Men jeg får bare være. F
for jævlig begått overblikk over Glomma fra Rødspannfjøsten. Jeg prøvde jo å rekognosere å kjøre bil. Man burde egentlig gjøre begge deler. Kjører du bil, så får du sett på de fossene ditt nærmere. Det ser ut som det er kraftverket her der. Jeg gikk landet rett på toppen av kartet der de ser bygget ut. Det der de for så vidt har bygget det nye kraftverket mellom Os og Tolga. Og så valgte jeg å campe litt lenger sør, rett ved Småfossen. Ja, dette er Småvollfossen mellom Os og Tolga. Så jeg campet litt lenger oppi der i går. Håpet egentlig på å gjennomføre den her i går, men brukte at det skikkelig til. Skulle egentlig pisse, men jeg glemte det. Så, vi får ta senere. Sånn, er det en liten sånn mink eller noe? Kult. Jeg tror jeg møtte på sent. Åh, dæven. Det er jævlig kjedelig. Faen, dette er jævlig kjedelig. Ja, naturligvis hopper jeg over den fossen der. Jeg tror det er en del av Småfossen. Det virker som hele elva bare... Det stykket jeg bare går nedover da. Så fortsetter vi, jeg skal se om det er greit å gå ut med båten der nede. Vi ved Tynset, for de som kjenner en drua. Jeg padler litt lenger, så kan jeg sette opp leir. Jeg kan se hva som er. Jeg setter her. Så her er det gulig. Jeg kleder leir her. I morgen så er det målet å komme seg til Aalborg. Her har de
Craig i Danmark og stikke opp til Tynset og handle skit. Skal jeg klare meg for denne dagen? Yes, folkens, da er leir slått opp. Det er litt bratt ned dit, men det er med å ligge i ly da. På andre siden av vannet der, så er det faen meg masse tursider og sånt. Jeg prøvde å komme mest mulig ut fra byen. Og se kjerka Tynset der borte. Jeg tror det Tynset. Og Tynset by ligger den retningen. Etablert gult punkt. Så her har jeg pakningen min. Superbøtta mi. Så tror jeg ligger her oppe. Her oppe har jeg noe dritfint dritfint utsikt. Det jo helt sykt. Håper det at det her blir litt tørre enn den jeg hadde i går. I går begynte det å regne midt natt nå, det gikk for så vidt greit. Jeg ligger i en sånn, har sånn Gore-Tex-lag på utsiden av soveposen. Det ble jo mye varmere enn jeg forventet, så jeg begynte å svette inn den der Carinta Defense 4-en. Det var det jeg var redd for egentlig når jeg skulle overnatte ut igjen, at det skulle bli for kaldt. For det var jo meldt, det er jo meldt så jævlig mye kuldegrader. Nei, det her er noe bedre sted enn jeg hadde i går. Jeg lå jo midt i en skråning, så bra jeg ikke filmet det. Jeg hadde gått tom for strøm på kameraet her. Og så ble jeg vekt av Rørosbanen mange ganger. Yes. Det er en av de fineste fuglene vi har trans. Det ser jo ut som en flamingo. Sånn ser vi. Da vi i Arvedal. Tre kvarter før estimert tid. Også kjent som flåklippa. Det skal vi se snart. Planen er å oppdele en sønnesåpen butikk her. Jeg går i land her egentlig. Jeg gidder ikke å gjemme det godt nok. Jeg håper bare ikke noen finner dem. Eller tar dem i seg. Jeg innser det at båten var jævlig synlig på alle sånt, så jeg får være litt kjapp. Men jeg tror ikke den veien her blir brukt av så mange. Det ser som en skogsbil her. Der har vi for så vidt flåklippet som jeg pratet om. Shoutout Copextra Altdal for å gitte å hente 6 Big 100 varer. De hadde søndagsåpen til det, da hadde ikke de varene ute. Så veldig takknemlig for det. Helt konge. Som vi ser så er backrackene enda helt rått. Kanskje litt unødvendig å kaste det de greiene oppå. Hvis du har noe... Ingenting er som å sette seg i packraften til det tidspunktet du forventer å komme til Arvedal. Det var deilig. Så nå fortsetter vi nedover da. Nå vender forresten. Endelig glommet sørover. Så det neste punktet nå er strand, hvor det er kraftverk og noen fossefall. Jeg tror det 2 fossefall da. Se på de hilsene her da. Søte. Kjøp meg en sportslunch. Litt noen sånn yt sportsdrink i stedet. Oi, den blåser på her. Da. Den har jo vært uten seil det. Men jeg er jo så jævlig nul på å bruke seil. Mm-mm.
Ikke bli redd da. Fjellet blir mindre lenge før man kommer, og fjellet blir det færre av. Om ikke alt for lenge så skal det komme et vassdrag lenge sørover, og etter det vassdraget skal det komme noen fosser. Litt usikker på hvor langt unna jeg er det nå. Jeg er bare å padle på det. Jeg synes jeg kom litt jævlig langt i forhold til hva jeg hadde beregnet i dag. Men det går mye fortere når du slipper å dra raftet over fremme hver eneste stein du kommer borti. Så nå handler det egentlig bare om å padle på egentlig. Men det nærmer seg snart middagstid om. Jeg tror 16.30 da skal jeg ha meg litt mat. Nedover her ser vi Urstrømfossen, starten av den i hvert fall. Jeg kan ikke tro at folk padlet meg i gamle dager, bare tre båter. Skal jeg faen ikke gjøre det i en gummibåt heller. Padler ned her, vær litt varsom. Sett av båten i god tid. Ellers kan det hende at det blir sugt ned fossen her. Det var noen tøffe stryk oppover her. Fikk så klart ikke filmet, fordi jeg glemte det. Prøv å spare mest mulig batteri, men dere får ta mitt ord på det. Det er noen tøffe stryk, så vær forsiktig hvis du skal padle ned. Nå skal jeg prøve å etablere leir. Dagen etterpå så valgte jeg å gå til den blå prikken jeg på hvert her. Hoppet egentlig over det, for jeg var litt redd for at på grunn av fossene og stryket mellom at det skulle bli mye av og på over efter, og det tar tid, så jeg valgte heller å gå et stykke. Altså fra øverste oransje prikk til blå prikk. De oransje prikkene symboliserer Urstrømfossen i nord og Barskaldfossen litt lenger sør. Mellom de to fossene har vi et stryk som jeg så på som litt unødvendig, og også derfor tar en litt lengre marsj, som har vært ikke en time. Vart å nevne at jutelaget er faktisk veldig nærme. Det er mellom de to oransje prikkene, litt lenger nord på kartet. Du ser ikke det helt, men det er liksom på toppen av kartet mellom de to oransje prikkene. Ja, fy faen. Nå har jeg passert begge fossene. Tenkte jeg skulle bare gå og bli en enkel gåtur, og det var det jo. For så vidt helt jeg begynte å oppe i skaven her, var bevernet laget en helvete stemning, så det var jo vanskelig å passere. Vanskelig å passere der det var rakt opp sånn elgetråkk. For elgetråkk hadde garantert gått helt ned til Glomma her. Faen, altså. Men ja, nå er det bare å få et par pust i bakken, få opp raftet, og så bare slenge seg nedover. Fy faen, stryket her er jo jævlig heftig da. Det som er skummelt her er om du treffer en stein og velter. Så vi gjør til å se hvordan det går nedover her. Så den var fast. Ja, det stryket var jo jævlig langt. Det er ikke snø i bordet her, men den brua der fremme er den første jeg har sett på ganske lenge. Det var sånn småstryk hele veien ned. Jeg har ikke filmet alt, som sagt.
begynte å lure på noe litt ordentlig fossfall eller noe. Jeg så faen ikke... Det så liksom at det gikk litt ned. Fy faen, altså. Stryket fra 18. Nei, fra Haneset til 18. er jo faen meg helt syke. Jeg ble klissvåt, jeg. Jeg stoppet klippet i stad rett før, eller starten av det stryket jeg var i nå. Det var jævlig langt. Så ser du der nede, her er det mer stryk. Det er jo faen ikke noe ende på det her. Nei, det er litt i forveien. Jeg måtte stryke der. Det ser tålig greit ut på høyre siden nedover. Heter det igjen nå. Da ser det som det er en ekkel parti der. Noe typ sånn jeg ble klissvått av i sted. Så jeg skal gjøre det kjedelig og gå forbi det. Det kommer et stryk igjen etter det. Det ser ille ut på maps. Men jeg må ta en vurdering når jeg ser det. Så nå tar jeg en liten pause og får litt energi tilbake. Ny dag, nye minutter. Ja, da føler jeg meg jævlig sliten, ass. Ikke i form til å ta noe voldsomme stryk i dag, men det er noe stryk nedover nå. Så nesten ser jeg den. Jordet på andre siden. Så Glomma her. Nå er vi litt sør på stranden. Sats på at vi er i kommer oss til Elverum i morgen. Jau. Jeg sover jævlig dårlig i natt. Jeg trodde faen meg båten hadde blitt for lekkasje. Men ser som den har gått med luft enda. Så det er nok bare mine paranoide drømmer som har smittet over til virkeligheten. Så jeg trodde den faen meg måtte gi opp turen på reda. Flytte på andre snart. Siste feltbæsj. Blir litt løsere i magen nå. Kan være på grunn av vannet.
Jeg drikker som sagt rett fra Glomma, men det er ikke alle steder jeg tar vann fra, da. Helst der det er mye strøm og helst stryk, da tar jeg vann. Men det er ikke godt nok til å filtrere vann, det. Da kan man begynne å høre skytelyder i det fjerne. Da betyr det at man nærmer seg ren leir. Det skal bli godt å se rena igjen. Det er offisielt på rena. Det er godt på tide. Så er det bare å ta det som faen etter Elverum. Stykke forveien for demningen i Elverum. Gidder ikke å ende opp som de turistene for noen år tilbake. Jeg står bare pakke og marsje til Elverum skysstasjon. Ja, nå er jeg faen meg klikk tom for vann også. Det er dårlig stemning. Jeg kommer til en butikk i jævlig snart. Jeg gidder faen ikke å ned til Glomma og hente opp skjettent elverumann, altså. Jeg innser at det hadde vært bedre å komme inn her, på båten. Men vi ikke tar sjanser. Ja, ja. Sånn er det iblant. Da kraftet er ikke jeg borte. Fy faen, sjekk det kaoset bak der. Tanken var jo å gå ut på andre siden. Men, gidder faen ikke. Jeg går. Jeg endte med å fylle camelbacken. Med tanke på hvor varmt det er, og jævlig langt det er å gå. Så, sånn får det gå. Blir litt glomma vann. Fra Elverum med mye drit i. Det var ganske chill å bare padle fram hit.